Tusen takk for at jeg fikk lov til å klatre opp den veggen her. Ja, det var fantastisk prestasjon av meg, takk skal du ha. For å få VK til å gå rundt er man totalt avhengig av frivillige. Men hva får de frivillige til å jobbe gratis? Du er frivillig, ikke sant? Det vet du. Du blir med på rommet frivillig, det er ikke tvang? Nei, absolutt ikke. Flott. Så det blir en del flørting? Både, ja, da blir det. Du jobber der frivillig? Jeg jobber der frivillig, ja. Hva er det du får for det? Jeg får gratis festivalarmbånd. Blir litt flørting? Ja, det er klart det. Hvilken frivillighetsstilling er det som drar mest damer? Kan tippe at den stillingen han har drar vel ikke mest? Hvor mange damer har det blitt hit til? Jeg mistet tellingen på 20, tror jeg. Hvis du ikke hadde fått gratis mat og ikke bånd inn, hadde du jobbet der frivillig da? Nei. Du jobber ikke gratis? Jo. Du får vel noen gratis mat for det? Mat for det. Hadde du vært frivillig, så kunne du vært på innsiden, for da hadde du sluppet å betale de 1800 kronene. Ja. Kunne du tenke deg å bli det? Nei. Jeg har mannen min å ta vare på. Ser du etter en tandempartner? Nei. Har du lyst til å bli med frivillig, eller skal vi gjøre det under tvang? Og ja, skal du jobbe tandem med meg? Ja, hvis du gjør det frivillig. Ja. Ja, takk. Jeg må snakke med lederen for de frivillige, for jeg er nødt til å få svar på det alle lurer på. Hei, Katrine Bjørnsen, leier for frivillighetssentralen her på Voss under Ekstremsport VK. Hvor mange frivillige er det her hvert år? 850. Jeg visste. Ja. Og det øker for hvert år? Ja, jeg lurer på om det er rekord, ja, dette året. Og det er veldig mange som er med for å få gratis billett og mat. Det er en viktig motivasjon, ja. Hva er din motivasjon? Ikke bare møte masse hyggelige folk. Jeg har lyst til å jobbe med et arrangement. Så når jeg fikk den muligheten her, så er det helt nydelig. Så min motivasjon er utelukkende at jeg har lyst til å jobbe med arrangement. Og da er dette forhåpentligvis en vei videre, ja, for min del. Så det er derfor jeg er her da. Hvor mange barn har blitt unnfanget som følge av frivillighetsarbeid opp gjennom årene her på Ekstremsport VK? Nei, jeg har hørt mange historier om at det er mange som finner kjærligheten her, så et tall, jeg vet ikke. Men vår spyr bare større og større, så... Kanskje det er her magien skjer. Katrine Bjørnsen, tusen takk for at du tok deg tid til å få la meg komme inn under huden på deg. Takk skal du ha. Takk selv.